Hva har skjedd? Hæ? Med tidsa dine? Det blir mye større. Ikke det? Jo. Er du gravid, eller? Herregud, kan du slutte, eller? Jeg er ikke gravid. Tiss på den jævla pinnen. Nei! Hva faen? Hva er det? Jeg tror jeg ligget med ham. Husker du den kvelden, eller den helgen, hvor jeg lå med en fyr bare fordi jeg lukte så godt? Han lukta smør. Ikke tegninger, Hei. Hei. Hei, jeg er gravid. shit. Hæ, hva er det? 6 måneder? Så hvorfor sparker den ikke, da? Er den sjuk? Nei, den er ikke sjuk. Den er bare en fucking jævla sneaky ninja-baby. Er dette faren min? Seriøst? Har du ligget med han fyren der? Så var det du som sa at jeg skulle komme inni der. Jeg kan faen komme i kaffetraktoren der hvis du vil. Bare si det. Kom i kaffetraktoren. Boom, så har jeg kommet da. Så du gir den bort, da? Nei, jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre heller. Så vet jeg at du er gravid, da. Det er ikke det første jeg tenker på når jeg ser deg. Det første jeg tenker på er alltid fy faen så pen hun er. Jeg blir jævlig på mitt, jeg. Jeg tror at jeg kunne blitt en god far da. Jeg er sikker på at du hadde blitt en fantastisk mamma, liksom. Jeg har liksom null lyst til å være mamma.